skal vi ha gjemsel! Ja! Og jeg vil ikke telle, men ok da. 1, 2, 3, 7, 40, 8, 49, 50, 50, 50. Hvor er Torje? Vent litt. Har jeg zoomet inn? Oppsann! Sånn, zoom inn. Her. Forbøtt lav! Torje! Så er det her, Torje! Er du oppi der? Er du i trehytten, Torje? I så fall kommer jeg til deg. Jeg gidder kanskje ikke. Er du oppi der, Torje? Spytt ut! Nå! Kom deg ned! Superman! Er du der oppe? Torje! Ok. Gå opp stigen, gå opp stigen, gå opp stigen. Gå opp stigen, gå opp stigen, gå opp stigen. Jeg tror ikke han er her oppe. Det går ikke an å finne deg når du har forsvinnet fra jordas overflad. Fant deg. Nei! Var du der hele tiden? En gang. Men jeg sjekket ikke bak der da. Eller jeg sjekket inni der. Og nå skal Torje telle igjen. Men etter en dopause. Torje. Ok. Nå skal Torje telle om. 3, 2, 1. Ja, han skal telle. Kom igjen, tell. Ok. 1, 2, 3, der. Sånn. Nå kan jeg begynne. Det er ikke veldig på den her. Liksom, alt dette her. Som er vårt smelt. Ja. Sånn her. Planta er gulåttet. Og skottet, ja, jordbær. Ok. Er han oppe her? Se. Ser ikke sånn ut da. Nei, han er ikke der.
Sånn. Hva med deres mann? Jeg har gledt seg mye på det. Jeg har liksom hatt en pass. Å, fytti! Der kom det.